Velkommen til Skravleklassen, podcasten for deg som har en fot I akademia og en fot på gata. I dag har vi vært så heldige å få med oss Ole Øyvind Holt. Velkommen til deg. Tusen takk. Vi føler oss veldig beæret over å få en... Du kommer nesten rett fra Libya. Føler meg veldig beæret for å være her også. For å fortelle oss litt om hva som skjer I den store verden. Ja, jeg skal prøve. Men beklager til deg, for du må dessverre I stedet sitte og høre på Sturla, som skal forklare deg hva som skjer I den store verden. Ja, nei. Fordi du har akkurat sett en ny Adam Curtis-dokumentar. Ja, det har jeg. Det Ole Øyvind gjort også. Det litt av grunnen til at vi ville møtes nå, innskyldningen, for vi jo, det kommer vi tilbake til, men vi jo en av mine nærmeste venner gjennom mange, mange år, så vi har mye interne humor og sånn som sikkert forkludrer det vi skal snakke om. Men ja, jeg har sett Adam Curtis dokumentar, og det var litt sånn, vi må møtes og snakke om den, og da kan vi like gjerne ha på kamera og legge det ut. Men før det, så vil jeg presentere noe enda viktigere, og det var for Adam Curtis, det jo, han sitter jo oppe I sitt elfemennstårn og liksom snakker ned til oss alle andre. Det som virkelig viktig jo hva folk flest der ute lurer på. Så jeg har rett og slett gått til Google, som jeg skjønt det store... det store spisskammerset for sannhet og sannhetssøken, for å prøve å se hva folk lurer på om disse store spørsmålene som Ole Øyvind, som da hvis du ikke rakk å si det, utenriksjournalist I klassekampen, hva han opptatt av. Så det de store spørsmålene som jeg tenker du holder på med om dagen, jo sånn som for eksempel, does Putin have TikTok? Does Putin speak I Swedish? Does Putin have dogs? Og så videre og så videre. Eller et annet spørsmål mange har opptatt av, what do China import? Ja, det selvfølgelig veldig viktig. What does China produce? What does China export to Australia? What does China really want? And what does China eat for Christmas? Så for dette det folk har opptatt av, altså. Og så angående fake news, is fake news a good thing? Is fake news in the dictionary? Ja, det skulle jeg nesten tro. Is fake news a cybercrime? Hva tenker du om det? Altså, og siste her, fordi du nettopp kommer derfra. Skal du høre på, Ole Øyvind? Du skal bare høre på. Forløpig så jeg kan jeg ikke svare på noen av spørsmålene du har stilt. Dette det alle utenriksjournalister må kunne, for dette det folk lurer på. For du nettopp kommer derfra. Does Libya have pyramids? Does Libya still exist? Does Libya even have a government? Dette et veldig stort spørsmål. Ja. Does Syria have healthcare? Det uffa meg. Jeg trodde det skulle være litt mer morsomt enn det var. What is the US good at? What is the US Army doing in Afghanistan? Det er et godt spørsmål da. Kanskje vi skal begynne der? Ja. Nei, de på vei ut da. Endelig. De på vei ut, sammen med de norske. Ja. Det var ikke så morsomt som jeg trodde I teorien. Det var kjempemorsomt, Sturla. Det var det. Det bare så kaldt. Virkeligheten ikke morsom, men den liksom... Jeg tror jeg sa det I sin tid, for jeg og Ole Øyvind har en lang og brokete fortid. Vi har bodd I kollektiv sammen, og vi har... Samme herre? Nei, men samme Bjørnar Bergen, for eksempel. Han I Thailand? Ja, han som... Så skriver du alle kronikken dine? Nei, men han har skrevet en veldig god bok som heter Gauposta. Shout out til han. Nei, vi har reist mye sammen, og vi har bodd mye sammen, og vi har hengt mye sammen. Vi har liksom, jeg var jo litt eldre enn deg og Bjørnar også. Jeg var litt sånn... Før var du det, ja. Jeg føler det var litt sånn mentor, da. Sånn der, ok, alle visste at dere kommer til å bli mer suksessrik enn meg. Men at liksom, jeg var sånn lite vindu der, hvor jeg kunne liksom by på meg selv. Lærte og lære dere noen ting. Og så kunne dere ta dem videre, og så forhåpentligvis får jeg lønn I himmelen, da. Men poenget mitt var I hvert fall at på den bloggen vi hadde sammen, som ikke skal nevnes ved navn, så hadde vi noen innlegg. Vi var litt sånn... Jeg var alt for gammel til å være ungdomsskolenihilist. Dere har innskyldt at dere var unge. Jeg var jo ikke så ung. Jeg var 30. Men vi var litt sånn småfilosofiske, politiske... Det var ikke fortsatt bare lov. Ja, det var med som fortsatt var lov å tenke høyt. Sånn som Thomas Hylland Eriksen sier at han savner seg ført. Og da husker jeg husker at jeg, narsissisten kommer frem som vanlig. Men jeg husker jeg skrev noe som vi har diskutert liksom I mange år etterpå. Og det dette med at liksom 11. september på TV var liksom det siste sånn media...
hva skal man si, det siste media-eventet som hadde noen betydning, eller som traff oss, liksom. Etter det så var det, så liksom alt blitt... Etter det så har det... Det var det siste vært å se på TV. Ja, det var det siste programmet vi hadde å følge med på, var det noe som vi skrev. Og det er litt flåsig sagt, men det er noe sannhet i det også, for det er liksom... Det var en sånn... Hva skal man si, harbinger, det på engelsk? Litt så dårlig på norsk, som jeg sier hver gang. Budbringer. Ja, ja, ja. Budbringer om hva som kom, liksom, om at det var det siste som ikke var fake news, da, hvis du skjønner hva jeg mener. Det var, det er altså, selvfølgelig noen som... Det er noen som mener det, da. Ja, det finnes. Har du hørt forresten den, sorry, nå blir det mye sturla digresjoner her, men min favoritt Louis C.K. joke, det er vel ikke lov å snakke om Louis C.K., men har du hørt den? Han var intervjuet på en eller annen VG her om dagen, så jeg har tydeligvis tatt... Han er tilbake, ja, ja. I varmen. Det er vi jo. Men jo, han forteller da om... Han bruker veldig mye barna sine, han forteller da... Det er en, jeg vet ikke om jeg klarer å gjennomføre det, men det er fantastisk. Han forteller om at datteren hans på 11, eller hva det er, hun lenge trodde at 9-11 deniers var 9 stykker som hva heter det? Deny, hva heter det på? Som ikke trodde på tallet 11. 11, ja. den må alle bare gå og google og se på. The 9-11 deniers. Ja. Den er fantastisk. Men ja, 9-11, hva er det det siste... Er det siste verdt å skrive hjemme om? Er alt som kom etterpå bare til teater? Går an å si det motsatt også. Det var da alt begynte. Fra før det så var det... Nå er jeg ferdig. Da ble vi jo innbilt at historien var død, og at alt bare beveget seg i en eller annen sånn retning mot en sånn der progressiv, utopisk, kjedelig virkelighet. Og så plutselig kom 9-11 og sporet av toget. Så ja, jeg vet ikke, men jeg husker jo ikke så mye av verden før 9-11, eller det var 14-årsdagen min. Nei, du har bursdag på rett og slett. Wow. Det er min claim to fame. At, ja. Du husker hvor du var, selvfølgelig. Jeg så på CNN hjemme. Ja, ja. Som vi alle gjorde. Men i dag så var jeg faktisk på jobb i Klassekampen, så gikk jeg ned i arkivet. Det står alle de gamle avisene i sånne innbundne skinnpermer, og så leste jeg avisene fra Klassekampen. For jeg ble så nysgjerrig på hva de skrev om. Da visste jeg ikke at vi skulle snakke om dette en gang. Det var bare tilfeldig, fordi jeg sitter og skriver noen saker om den uttrykningen fra Afghanistan, og så ville jeg sjekke hva man skrev den gangen om det var overraskende hvor liksom jeg har alltid tenkt at liksom alt det vi vet om 9-11 har kommet sånn gradvis, men det var overraskende mye som var oppe i dagen fra allerede dagen... Ja, det var fordi de hadde planlagt det. Det er som han sier i JFK-filmen, at han er Mr. X, eller hva han heter, han som liksom gir Jim Garrison, eller Kevin Costner, rollefiguren, liksom all den der... Liksom, liksom JFK-filmens versjon av... hva han heter den da? Deep Throat. Som liksom, you get all the background, så må du finne liksom... du får ledetråden av meg, så må du finne sannheten selv, men han vet ikke om det stemmer. Oliver Stone er jo kjent for å være litt løs med faktasjekken, men det var jo et rykte, eller det, i filmen kommer det i hvert fall frem, da må det være vært et rykte et eller annet sted, om at det, hvor var det, at på New Zealand så sto det på trykk at JFK var skutt før han var skutt. Ja, i Klassekampen så sto det på trykk, jeg husker ikke om det var 12. eller 13. september 2011, men det var en av de avisene, så sto det da, det var allerede tatt for gitt at USA kom til å gå til krig mot Afghanistan, og så sto det, kommer de også til å gå til krig mot Irak og Libya i samme slengen. Ja. Det var 2001 da, sånn at, ja, det var jo mye som var... Men la oss gjøre et lite tankeeksperiment med, liksom vi har i bakhodet at det er ekstrem polarisering, og de som hater CNN hater de ekstremt, og liksom... de som hater Fox News og det som verre er og alt det, er sånn som vi ser, eller mange ser på amerikanske medier nå da, ikke nødvendigvis vi tre liksom, men hvordan tror du klarer du liksom å se for deg hvordan 9-11 dekningen og liksom metadebatten rundt det hadde vært gjennom en sånn polariserte briller som vi har i dag? Ja, det beste jeg kan, eller altså det nærmeste jeg kan tenke meg må vel være noe alla det som skjedde i januar da, 6. januar, når de stormet kongressen i Washington. Da var jo på en måte, det var vel, da var vel polariserings
knappen skrudd til 11. Og det rareste av alt var at jeg så på sånn Twitter feeder etterpå at det var folk som mente at dette her var verre enn 9-11. De var sånn at det sier litt om da et eller annet som har skjedd med proporsjonene til folk når de mener det, men jeg tror på en måte at den polariseringen og det der følelsesmessige engasjementet så høyt som det var i januar, det nærmeste. Og så hadde det sikkert bare blitt enda villere da, hvis 9-11 skjedde i dag, men det var jo på en måte... Men hva sier det om... Hadde samme symboleffekt for folk i USA, liksom. Jeg husker ikke hvem som sa det, men det var et eller annet jeg hørte på nylig. Det var sikkert en komiker som sa det sånn der ja, grusomt med Capitol Hill-stormingen. Og, jeg vet ikke, har det fått sånn egen dato, sånn som man har den 9-11 22. juli? Husker man datoen? Det er jo 17. januar, men 6. januar, ja. Den sitter ikke så... Den sitter ikke like godt. Ja, men også, 6. januar var jo grusomt selvfølgelig, men det var... Jeg traff meg litt, jeg husker ikke hvem det var en komiker som sa et eller annet sånn... Hvis du så bildene, og det var folk som døde, det var forferdelig sånn. Hvis du ser på det footage, det ganske størselige greier, liksom. De står der og liksom... Altså, når jeg så på det live, så tenkte jeg at det var veldig størselig, og at alt var liksom blåst ut av proporsjonene dagen etterpå. Men så hvis du ser på de der... Jeg har satt sammen sånne klipp hvor de har samlet alle mobilfilmer og alt, og liksom laget sånn video-timeline. Og da ser det jo faktisk litt heftigere ut enn det man egentlig fikk med seg på TV der og da, egentlig. Men jeg fikk litt sånn der, og det kanskje betryggende, litt sånn der at de der Trump-boys eller hva de heter, at det er litt sånn beta-shrimp som hadde overlevd relativt kort i sesong 1 av Vikings, eller liksom steinalderen eller noe sånt. De ser tøffe ut når de har liksom brede sånne der, jeg vet ikke hva de har på seg, men de bulker seg veldig opp med klærne sine, men De så ikke så veldig tøffe ut i gangene der. Nei, de gjorde det absolutt ikke, men de så veldig ut som Trump. Og når de sto der med liksom de der vaktene, så var det gjerne fokus på at liksom vakten var svart, og de var hvite og sånn. Jeg vet ikke om det var klippet veldig sånn, eller... Men så sto det liksom sånn... Det så litt ut som sånn der... sånn første kjedelige delen av sånn MMA-fight, hvor de står sånn... drit lenger liksom, altså ingen visste hva de skulle gjøre det så i hvert fall veldig ut som de ikke visste hva det var de gjorde der. Nei, ja, men det tror jeg bare var en veldig, jeg tror det var en veldig stor forskjell på 9-11 så var de veldig tydelige de hadde en veldig tydelig plan om hva de skulle de lykkes nok bedre det de prøvde på. Men hva er det de, ja. Hadde de hengt Pence hvis de hadde funnet han? Hengt Pence? Ja, det var jo det de sa de skulle, de hadde jo med seg noen galg og sånn ish. Nei, jeg tror ikke det, men det kan jo ikke jeg svare på egentlig. Det... Kan du ikke det? Du er jo utenriksjournalist. Jeg tror, altså det er jo som sagt, det finnes noen klipp som er mye mer brutale enn det man kanskje liksom så på TV, som viser at det der ideen om at politiet bare slapp de forbi, og sånn, som veldig mange sa i dagen etterpå at det politiet samarbeider med det sånn. Den var jo åpenbart helt feil, fordi de konfrontasjonene mellom de inntrengerne og politiet var jo mye hardere. Men hele opplegget minner litt om hva man har sett i Afghanistan. Altså at det kommer liksom en folkemengde, og så er det noen inni folkemengden som har en jævla slu plan. Så har man sett det i Afghanistan? Ja, det er ofte da. Altså hvis de skal storme ting, for eksempel når hun sier i Skåre ble drept, så var det jo noe Taliban inneblant demonstrantene. Ja, sånn, ja. Som var bevepnet og visste hva de holdt på med. Og det har man liksom tenkt med den stormingen av kongressen også, at det var noen Proud Boys, var det noen livvaktene til Roger Stone var innblandet, og de hadde en plan da. Mens de fleste var jo liksom uskyldige, tilfeldige konspirfolk. Ja, så det var det jeg begynte å si, at jeg tror det var veldig stor, jeg tror det var en veldig stor forskjell på de som sto på en måte i første linje, og eventuelt var de mest voldelige, og de som bare dilta etter, og plutselig så var trappa til kongressen, plutselig var det den veien de tok, og så bare fulgte de med på inn, liksom. Men de gutta med agens, du vet ikke noe om hva... Om de hadde en plan, om det var tilfeldigheter som reddet Pence, eller... Nei, dette er ikke mitt sånn ekspertiseområde. Jeg har ikke dekket det, så jeg har ikke fulgt så nøye med på det, annet enn at jeg, som sagt, jeg har vært mer sånn
mediekonsument av den hele fenomenet enn jeg egentlig har har dekket det som journalist, så jeg har ikke noe sånn inside information om det, annet enn at jeg husker at jeg så på rettssaken og ble egentlig bare mer forvirret. Men det du i hvert fall har greie på er masse ting, blant annet Putin har TikTok. Putin har TikTok i Russland. Altså, det har vært veldig mye helt siden Trump ble innsatt, og kanskje til og med før det, så har det vært veldig mye snakk om jeg vil nesten si helt siden Palin hadde en for meg var det sånn litt da det begynte, når hun hadde den der den talen hvor hun liksom ble dratt frem, som var hennes sånn premiere på den store scenen. Husker du den? Nei. Når hun sa, ble intervjuet backstage, så sa et eller annet sånn, har du lest dette eller dette? Og så sa hun, jeg leser ikke Washington Post, jeg leser bare Donald eller et eller annet sånt. Liksom, og da var det sånn, skikkelig sånn der, yes, en sånn dame USA trenger da. Tea Party. Men helt siden, i hvert fall siden Trump ble innsatt da, så har det jo vært utrolig mye spekulasjoner rundt hvorfor USA har blitt så porøst og polarisert, og i hvor stor grad det er fremmede makter som trykker på ulike knapper, og der har du jo litt mer kunnskap enn den gjengse mann i gata. Ja, det er mye menn i gata som vet mye rart om dagen, men ja, er det et litt problem at folk for mange vet for mye? At liksom, i gamle dager så var det jo sånn at kongen og hans rådgivere visste 99% av all kunnskap, hadde 99% av all kunnskapen liksom, og folk flest visste ingenting om hva som foregikk annet enn hva de skulle spise til middag. Det var kanskje en god løsning, men nå vet liksom alle mulige random folk driver med research og det ikke sikkert det et problem, men det i hvert fall sånn at det jo måtte begrense hvor interessant det om noen vet mye. Det mye mer interessant om de har gode analyser, om de i stand til å bruke den informasjonen til fornuftig, fordi du kan alltid møte en annen person som altså det sitter jo folk som utrolig uenige med hverandre og bare mater mer og mer. Det som om de i det polariserte klima da, så sitter jo folk liksom på hver sin side av en stor kløft og bare skaffer seg mer og mer informasjon som ammunisjon for sitt ståsted på en måte. Mm. Så informasjon i seg selv bringer de jo det er ikke som om den informasjonen de anmasser bringer dem noe nærmere hverandre fordi den utgjør en slags helhetlig sannhet til slutt. Det er mer som du kan skaffe så mye informasjon du bare greier og du vil fortsatt kunne den vil fortsatt kunne lede deg på ville veier hvis du ikke har evnen til å analysere den på en god måte. Men det er vel ofte vond vilje, er det ikke det? Når folk liksom tolker informasjonen veldig far-fetched? Nei, jeg tror ikke det, fordi jeg mener er at det sitter jo folk som på en måte mener helt forskjellige ting. Og så finner de informasjon til å belegge og underbygge sitt ståsted. Og det trenger ikke være ond vilje. Men når de folk i Fox News, Fumper, mater USA med hva vi i Norge vil kalle fake news da, er det fordi de ikke vet bedre? Det er jo fordi de har en politisk agenda, er det ikke? Jo, absolutt politisk agenda, men det jeg bare mener at altså Fox News jeg mener for eksempel at når man snakker om det mest vanlige når man snakker om desinformasjon da snakker man liksom om russisk, men det er jo ikke så stor, det er jo på en måte to sider av samme sak her. Når Russland, når russiske myndigheter laget RT, så brukte de vel Fox News som inspirasjonskilde, så vidt jeg vet, så om det ikke var CNN. Det husker jeg ikke, men Potato. Poenget mitt var at det er veldig vanlig at folk sitter og tenker at russisk media, det å ljuge. De bare produserer falsk informasjon for å villede seerne sine. Og det gjør det jo selvfølgelig, det masse fake news. Men det er også å si at alt er fake news, er bare å frata det. Det er også bare en annen måte å se verden på. Men Russia Today er jo liksom et propagandaapparat. Det er jo ikke en nyhetskilde på samme måte som vi tenker på en nyhetskilde.
Eller är du enig? Nej, det är ett det är en propagandakanal ja, men det betyder att propaganda trenger ju inte vara propaganda är ju lika mycket vad du inte skriver som vad du säger. Det trenger ju inte vara faktisk fel det du säger för dig om det är propaganda. Ja, propaganda de pleier jo liksom å ta utgangspunkt i noe som tilsynelatende korrekt og så vinkler det på ganske spesielle måter for å bruke det på den måten det jo det Fox News holder på med men det, egentlig det jeg opptatt av tenker du at disse menneskene som holder på med dette genuine? Det liksom kommer Russia Today da det mennesker som sitter der som har et genuint ønske om å opplyse allmennheten? Eller det å styrke russiske interesser? Nei, jeg tror i større grad enn folk erkjenner, så det, så mener veldig mange av de som bidrar på Russia Today, at de driver med opplysende virksomhet, ja. Og så kan man si at man kan være uenig med de, og de kan ta feil, og mest av alt så tror jeg vel at det en slags informasjonskrigføring, da. At liksom de opplever vel at at vestlige media presenterer en sannhet og så vil de på en måte kompensere og så går de i krig med den sannheten og så driver man seg inn i sånne skyttegravsposisjoner. Men det jeg mener at jeg tror at mye på samme måte som jeg tror det samme om Fox News, jeg tror det samme om RT, jeg tror at veldig mange av de som jobber der mener at de jeg tror ikke det i vond vilje, nei. Men vi finner jo ikke det samme i norske medier. I hvert fall ikke i disse papiravisene, da. Nei, og det litt fordi det jo ikke så... Det ikke så mye å skrive hjemme. Nei, det jo et lite medielandskap, på en måte. Men det finner jo, du finner jo på en måte det samme... du finner jo konsumenter. Av både Fox News og RT og alt imellom. Og ikke sant, ja. Men la oss ta Klassekampen som du jobber i da. Man skulle jo tenke seg at det en avis ganske langt ut på venstresiden, ganske vinklet, men det jo ingenting i Klassekampen som kan minne om Fox News. Altså det jo redelighet i forhold til kilder. Ja, rett og slett en utpreget redelighet da. Ja, det håper jeg jo. Det jo meningen. Men det kanskje ikke det man forventer fra en avis langt ute på venstresiden? jo, det tror jeg. Hvordan de tilsvarende aviser ute i Europa? Altså, jeg mener at hva man forventer av en avis på venstresiden, jeg mener at Le Monde Diplomatique, nå kan ikke jeg uttale fransk, men jeg tror det sånn det sies, det er jo verdens beste avis. Den jo den mest etterrettelige avisen som finnes. Det jo en avis... på venstre sted i Frankrike, og det jo på mange måter, altså liksom ja, den forestillingen vet jeg ikke helt hvor det kommer fra, fordi Noam Chomsky da, som en legende på venstre siden, han jo på en måte faren til mye mediekritisk teori, som på en måte utgangspunktet for veldig mye av den sentrale kritikken av hva mainstream media og hvordan det virker og hvorfor det finnes behov for noe annet enn en mainstream eller kommersielt drevet media og på mange måter så vil jeg si at det mer redelighet i det fordi den har jo et den utgir seg ikke for å være noe annet enn den der. Det som jeg mener uredelig, jo en avis som hadde utgitt seg for å si at dette verden og alt i den. Sånn som for eksempel man kan få inntrykk av at CNN, hvis du ser på CNN, jeg så på CNN etter den stormingen av kongressen. Jeg synes det helt umulig å se på. Ta seriøst. Jeg helt enig med. Jeg synes det når jeg leser reset.no, så... jeg så inneforstått. Det litt sånn som man snakker om når man går på jeg går på filmlinja på Vesterås så bruket linje for så vidt, men de hadde jo noen sånne floskler fra som på alle filmskoler over hele verden og liksom det der med å bryte den fjerde veggen og en av de jo liksom
at man en film har en visse rammer og, så, og regler som som implementeres liksom i starten av filmen og så lenge man holder seg liksom innenfor de filmens egen indre logikk så det så det så faller du ikke av liksom med en gang du liksom så jump the shark som man gjerne kaller det sånn typisk tegn på en dårlig film en som liksom bryter med den indre logikken som etablert hvis, hvis den indre logikken for eksempel Star Trek da, hvor de kan reise i tid eller, den har ikke jeg sett Star Trek, men jeg kommer ikke på noe godt eksempel heller men veldig mange science fiction filmer for eksempel har en indre logikk Inception ja yeah. Hvis de for eksempel hadde begynt å... Jeg kommer ikke på noen gode eksempler, men det skjønner hva jeg mener. Inception jo en syk film, hvor de går inn i hodet ved tre drømmer, og kanskje de til og med tar det, drar den litt langt, skal innrømme det. Men de går drømmen inn i en drøm, og så kommer det en gjeng med folk med maskingevær inn i den drømmen, og så er de plutselig... Men liksom, den forholder seg til den logikken som presentert. Ja, ja. Spillereglene, da. Det var halv, for meg halvlang digresjon som ender opp med dårlig poeng men når jeg leser for eksempel Reset så vet jeg på en måte veldig godt hva spillereglene er så det veldig lett å forholde seg til jeg, liksom, det, jeg lar meg ikke lure på en måte av, av Reset fordi de påstår ikke å være noe annet enn det de er jeg vet på en måte Nei, det, jeg vet hva jeg får, er det det jeg endte opp med å si? Hvis man har den, det som utgangspunkt, så kan man gå inn i en hvilken som helst medievirkelighet på høyre side, venstre side, eller midten, eller hvor som helst, og prøve å sette seg inn i hva, er det den, hva slags posisjon er det de prøver å... Da er man innenforstått med avsenderen og deres posisjon, så skal man prøve å forstå den, og det som jeg lar meg provosere litt av den der, at man er så utrolig på krigsstien mot... og på en måte skal stemple alt som avviker som fake news eller propaganda, er at det fratar jo på en måte leseren, seeren, konsumenten, muligheten til å prøve å åpne seg for at det finnes helt annerledes andre måter å se verden på. Og hvis man liksom skal skaffe seg et best mulig forståelse av hva som faktisk skjer, så er det lurt å på en måte, kunne holde to tanker eller flere i hodet på en gang, og prøve å se saken fra mange ulike sider. Og da, for eksempel, det er ikke noe problem for meg å gå inn på RT og prøve å se hva kan det lære meg om hvordan det som skjer nå forstås fra et russisk perspektiv. På samme måte som du kan gjøre med Fox News. Se på Fox News. For oss så er det på en måte interessant å titte innom, men men jeg tenker på, la oss si Steigan da, eller forløperen AKP-ML, så er jo det dypt problematisk for de menneskene som kanskje er litt enfoldige og abonnerer på dette verdenssynet og tar det han skriver for god fisk. Eller la oss si på høyresiden da, Breivik. Man skal jo ikke undervurdere den Gates of Vienna som en del av radikaliseringen hans. Altså, sier jeg at man skal være forsiktig med å sensurere tanker og sånn, men det er mange enkle mennesker der ute som blir veldig, veldig påvirket av hva de leser, da. Ja. Men det er da jeg føler at den som er den kjeppeste her, da, men at den til stadig tilbakevendende historieløsheten som rir vårt samfunn som en mare hele tiden dukker opp, liksom at fake news blir presentert som sånn nytt og farlig fenomen som er i ferd med å liksom rive ned den høyborgen vi har av en konsensusdrevet nei, det er ikke noe nytt i det hele tatt det eksempelet som jeg drar opp hver gang er jo når Trotsky ble ikke eksportert men deportert fra Norge så hadde jo alle de forskjellige avisene det hadde jo veldig tydelig slag det var jo sånn partipressetiden ikke sant, 30-tallet og da men av og til så kom de liksom sammen i hvert fall deler av de på et eller annet, en eller annen mørk kjeller tosterkjellerne eller et eller annet sånt og ble enige om noe som var liksom viktigere enn de enkelte avisenes liksom, agendaer. Da. Og da var det jo
da var det rett og slett fake news om, altså de holdt det skjult med viten og vilje for den norske befolkningen at han ble deportert av ulike grunner. Det var noe med, jeg tror liksom hovedmotivet som kom frem var liksom at de var redde for at Stalins agenter skulle få vite datoen og sånn, at de kunne sette kjepper i hjulene for det, drepe han før han kom seg på båten eller et eller annet sånt. Men det er jo et typisk eksempel på at fake news er jo absolutt ikke noe nytt fenomen. Og den der historieløsheten som jeg synes jeg ser overalt på, liksom alt fremstilles som det nyeste og mest ekstremt. Altså sånn som Capitol Hill-stormingen, det er det verste vi har. Altså, vi har aldri sett noe så ille. Og så selvfølgelig, det er jo noe med den betydningen til den bygningen, og sånn, så sikkert i visse sjanger, hvis du liksom legger de sammen, så er det sikkert det verste i sin sjanger. Men liksom... Kanada brente Capitol Hill i 1812, var det ikke det? Så det har skjedd før liksom, men la oss ta liksom ultimate fake news, Sions vises protokoller da. Ja. Er ikke det dypt problematisk? Jo, det er klart det er problematisk, men jeg bare... Det var litt for langt sprang til at jeg klarte å trekke... Det ble plutselig veldig... føltes veldig risikabelt. Du skulle trekke koblinger mellom det og... Ja, så la meg bare fullføre den tankerekken jeg hadde, så kan vi gå til Sions viseprotokoller og dets problematikk etterpå. For det var det med tanken nå, føler jeg da, på kanskje spesielt venstresiden, eller liksom... Kanskje ikke den venstresiden Klassekampen representerer, for det er liksom bad boy i venstresiden, men den liksom... den hva skal man kalle det, i brede venstresiden, eller den lydige venstresiden, munnbind-venstresiden. Der er liksom narrativet nå etablert at liksom alle mulige alternative nyhetskilder, så enten det er Steigan, som er sånn hestesko-sted, eller rene høyre-orienterte steder i Norge, og selvfølgelig enda mer i USA og RT og alt sånt, at alle disse tingene er, alle disse fenomenene, alle disse kanalene er liksom farlige da, til forskjell eller i kontrast til en eller annen slags idé om et slags mediesentrum, mainstream media, kall det hva du vil, liksom en svunnen tid, liksom Lillehammer-OL, når alt var liksom, men gå tilbake til 11. september da, Irak-krigen, der ser vi jo liksom faren ved at mainstream media har for mye påvirkningskraft da. Ja. De hadde jo aldri gått inn i Irak uten liksom full støtte fra de store mainstream kanalene. Jeg har ikke helt oversikt over hvor Fox News var oppe i den mixen der. Det var kanskje ikke... Jeg vet ikke om det var startet. Det var, ikke, det var vel startet kanskje rett etterpå. Men det var jo liksom support our troops og hele den retorikken der da, som Chomsky apropos var veldig kritisk til. Den er det umulig å imøtegå, ja. Som følte til at vi, eller ikke vi, men Bush og de gikk inn i Irak, i hvert fall inn i Irak på totalt falske premisser. Det er jo en fare ved at det ikke er alternative nyhetskilder også. Ja, så spørsmålet er jo på en måte hva som skal være alternativet. Det er klart at det er masse farlige ting som kan skje med, hvis det er fri flyt av fake news i samfunnet. Men nettopp derfor så er det vel, men det er også masse farlig med å ha et ukritisk, maktlojalt mainstream-segment som får dominere alt, og det er kanskje aller farligste er å ha et rent kommersielt drevet medielandskap hvor det ikke finnes noen andre verdier enn å tjene penger, for da vil jo det vil jo måtte, de vil jo være med på alt som genererer klikk og seertall. Så det å ha solide alternativer, det er jo det kanskje eneste da som kan på en måte demme opp for en sånn... Så hvis du har solide alternativer å gå til på hvor du nå hen vil i medielandskapet, så vil jo det også kunne fungere som en slags motvekt mot sånn fullstendig... fri flyt av konspirasjonsteorier, på en måte. Ja, for i Norge så har på en måte hver velgergruppe, holdt jeg på å si, har sin egen på en måte pressestøttede avis. Bøndene har Nasjonen, kristenvelgerne i den grad er noen igjen, har Vårt Land, venstresiden har Klassekampen og Dagsavisen, høyresiden har vel egentlig ikke noe pressestøtteavis, har du det?
Nei, de er mot pressestøtte, så de kan ikke ha noe pressestøtte. Og de har masse cash uansett. De trenger ikke. De har kjøpekraft, og da går det an å reklamefinansiere aviser, og de betaler dyre abonnementer på Finansavisen. Finansavisen er vel liksom den eneste ordentlig høyre avisen i Norge. Men selv i bortsett fra de lederne til Hegnar, så er jo Finansavisen en relativt etterrettelig avis den også. Ja, men den er lenge siden jeg har lest Finansavisen, så skal jeg ikke si noe om, men det går litt tilbake til det jeg mente i sted, at det er jo ikke det å være etterrettelig, er jo ikke seg selv et tegn på kvalitet alltid. Du kan jo være veldig etterrettelig på setningsnivå, men samtidig hvis du bare overser store deler av verden, så kan du være så etterrettelig du vil på alle faktaopplysningene du skriver, men så bare unnlater du å nevne helt sentrale deler av virkeligheten, eller unnlater å være kritisk mot helt sentrale prinsipper eller deler av virkeligheten, så kan du være like farlig. Jeg tror at du kan være like farlig å ha din etterrettelighet i behold som det fake news og løgner kan være. Ja, tenker du faktisk det? Det er vanskelig å da må det være konkrete eksempler, men altså, Stulla nevnte i stad Irak-krigen, det er jo et eksempel. Det er jo noe av det verste som... Det er en av de mest katastrofale utenrikspolitiske avgjørelsene som er tatt noensinne, kanskje. I hvert fall i min levetid. Og den ble jo heiet fram av presumptivt etterrettelige medier. Ja, for New York Times var med på den, var det ikke det? Ja, jeg tror de fleste store medier i USA var med på det. Ja, det er ganske sykt å tenke på. Og Libya-krigen, Norges bidrag der, ble jo heiet fram på lederplass av nesten alle norske aviser. Det viser jeg også å ha sånne veldig store negative konsekvenser. Så sånn sett kan du si at det er jo ikke ja, så svaret mitt er, jeg vet ikke om du liksom kan sammenligne, men jeg vil si at det er, det kan skje like farlige ting på etterrettelige avisers vakt, hvis de ikke også har et kritisk og kanskje ja, maktkritisk perspektiv på verden, da. Et annet faremoment jeg ser er at i det polariserte landskapet jeg har nå, er at de ulike sidene, eller hva man skal kalle det, i kulturkrigen eller informasjonskrigen kaprer narrativer, de samme narrativene, og tar litt inntekt for sin sak, sånn som riksdagsbranden har vært ekstremt mye oppe som et sånt eksempel. Sånn, dette er vår tids riksdagsbrand. Hva er vår tids riksdagsbrand? Nei, det er det som er poenget. Det er jo helt utifra hvem som påstår det. Liksom, ifølge noen så er stormingen av Capitol Hill og vår tids riksdagsbrand. Hva mener republikanerne da? Nå har jeg ikke fullstendig oversikt, men det var flere eksempler på å dra frem riksdagsbranden, og i hvert fall på venstresiden mente jeg i hvert fall at veldig mye av det Trump sa og gjorde var liksom riksdagsbrandsaktig, mens folk, Trump-supportere, mente at demokraterne driver med det de driver med, altså e-mailene til Hillary og alt rundt der, Russiagate, som vi kanskje kom inn på, apropos, vi snakket jo litt før sendingen om Aaron Mate og Grayson versus Bellingcat og sånt, det ble kanskje veldig spesifikt, men vi kan kanskje komme inn på det, men at Russiagate, hele Russiagate konspirasjonen er liksom en slags riksdagsbrand, og når du bruker, spesielt når du bruker så sterke ikke virkemidler, men eksempler med så konnotasjoner som indirekte går liksom videre til folkemord og holocaust og sånn, så blir det liksom å dra riksdagsbrandskortet, det er jo ganske heavy. Og når liksom alle drar kortet fra hver sin side av bordet. Så... Men det er jo litt sånn typisk for vår tids medievirkelighet, at du må jo dra det største kortet du har til enhver tid for å få oppmerksomhet. Sånn at det blir jo litt sånn... devaluert, alle sånne sammenligninger, fordi de blir trukket så ofte og så lett. Så, fordi, ja. Det er på en måte nesten... Men er det bare på noen sosiale medier, at de mekanismene som er iboende i sosiale medier og den sosiale medieverden vi lever i nå, at liksom, man er nødt
til å dra de trumfkortene hele tiden, eller de spille billedkortene hele tiden for å bryte lydmuren? Altså, ja, det mitt inntrykk at du får, det ingen som det ingen som legger merke til deg hvis du driver med nyanser. Nei. Vil du ha ulljakka forresten? Nei, takk, ikke ennå. Men, ja, det jo det vi har snakket om. Men selvfølgelig, jeg tror jo på at du kan bygge en kredibilitet over tid ved å være etterrettelig og nyansert og reflektert. Men jeg tror ikke du tror får... Tror du det nå? Hva, ja, nå kommer eksempler da. Hvem jeg veldig ikke det? Altså, jeg synes altså, jo, journalist som Matt Taibbi, synes jeg det virker som snakker mye sens. Mm. Men så skal jeg ikke mer inn på liksom Hearthstone Chatman for å snakke med en fyr som mener at han ekstremist liksom. Jo, men det han, masse folk som mener det, men jeg tenkte intuitivt, jeg prøver jo liksom ikke å finne ut så veldig mye av om folk før jeg tar stilling til dem, sånn som Jordan Peterson er et godt eksempel. Det var minimalt hva jeg liksom prøvde å finne ut hva folk mente om han på den ene eller andre siden før jeg uttrykte noe om han. Jeg bare liksom fyren er idiot, liksom. Jeg synes det helt åpenbart. Og så etterpå så jeg, ok, noen synes han genial, noen synes han idiot. Men ja, men det mener at du kan ikke... Det derfor jeg mener at det nesten helt likegyldig hvorvidt det finnes noen som mener at noen en idiot, ikke? Fordi det finnes det alltid noen... Om alle, det finnes masse folk som mener at... Men la oss ta Matt Taibbi som et eksempel, da. For de som ikke vet det, så er han... Tidligere... Redaktør i Rolling Stones? Nei. Nei, han var jo sånn reportasjejournalist i Rolling Stone Magazine. Han var på en måte lenge sett på som en av de moderne arvtagerne, The Hunter S. Thompson, som drev med en sånn gonzo-journalistikk som var politisk. Hva skrev mye om politivål? Ja, men det han måte, gjorde sitt navn på, han bodde jo i Russland i mange år og drev et sånt magasin sammen med Edward, eller hvor de hadde en spalte av Edward Limonov faktisk, som er en av karakterene i, bare for å minne på at vi skal snakke om Adam Curtis etterpå. Han, Edward Limonov, en av karakterene i filmen, som du har møtt, hadde en spalte i magasinet Exile, som Matt Taibbi drev når han bodde i Moskva på 90-tallet. Når Matt Taibbi kom hjem til USA tidlig i 2000-tallet, så begynte han å skrive for Rolling Stone, som var det magasinet Hunter S. Thompson skrev for, og begynte på en måte å prøve å fylle de skoene med en sånn der hardslående, men morsom, humoristisk, politisk journalistikk. Skrev... Godt plassert på venstresiden. Jeg tror egentlig det ble mer og mer, men det er mulig at det var allerede da, men han var i hvert fall, jo, altså allerede i 2008 under finanskrisen, så skrev han måte, mye hardere kritikk av, måte. Han skrev en bok som heter Griftopia, som handler om, på en måte, hvor, altså, den hele denne ekstremkapitalismen som hadde kjørt hele USA på dunken, og så har han fortsatt, bare for å plassere han i landskapet, sluttet å skrive for Rolling Stone. Nå har han på en måte tatt steget over på Substack fordi han vil drive. Han mener at det ikke finnes. For de som ikke vet hva det er. Som er en nettjeneste der du sender ut nyhetsbrev, men hvor du er på en måte din egen redaktør. Da. Ja, en blogg, rett og slett. En blogg. Same shit, different rapping. men har selvfølgelig da en større following enn noen gang antagelig. Og han ser jeg da på som en nyansert stemme, som liksom har credentials på venstre siden. Han har skrevet en bok om politivold mot svarte. Han har liksom... Jeg skulle tro at han hadde liksom nok credentials til å kunne slå ganske hardt i alle retninger før han ble forsøkt revet ned på piedestalen som en eller annen koko. Det er vel nettopp derfor han blir revet ned, nettopp fordi han har credentials, han blir en trussel. Jo, men altså, jeg bare skjønner ikke hva er det han har gjort som plutselig får mine venner som er på den i den munnbindeneste siden, da, for mangel på bedre, at han plutselig er koko, og helt ute å kjøre, langt ute. Det høres ut som det de sier om Solskjær når han ryker ut av Champions League, out of his depth og sånt. Ja, det mener jeg, da legger du for mye vekt på, fordi det er mange som mener at Matt Taibbi er koko, men det som han på en måte har blitt et. Men vær konkret da, hva er det han har sagt som gjør at folk mener han er koko? Jeg mener at han, det er sikkert mange konkrete ting man kan diskutere, som hvorvidt han er rett og ikke, men det jeg mener som har skapt den der motreaksjonen mot Matt Taibbi og
den klikken han en del av. Det to ting. Delvis det at han har på en måte inntatt en sånn kontrær posisjon til den han har i en måte inntatt en veldig kontrær posisjon til den mest woke delen av venstresiden og veldig sånn anti-no-platforming og vært veldig sånn forsvarer av alle som blir måtte utsatt for sensur helt uavhengig av politisk farge, og i USA i dag så det sånn at hvis du liksom på venstresiden, men sier noe som kan tas til inntekt for Donald Trump eller hans støttespillere, så det på en måte den største kardinalfeilen du kan gjøre. Og så i tillegg så har han jo masse motstand også fra, som en mer sånn politisk debatt da, men han er jo assosiert mer og mer med noen Glenn Greenwald og ja, han var neste person jeg skulle spørre om. Som du nevnte på Greyzone, og folk som jo driver med på en måte sånn jeg ser det, så driver Mattavi mest med mediekritikk. Mens dette er folk som på en måte går inn i mye mer kontroversielle politiske spørsmål om utenrikspolitikk og Syria og Russland og sånne ting. Og Mattaibi ble jo for eksempel veldig kontroversiell også fordi han var en veldig sånn stor kritiker av Russiagate. Ja. Som da ble tatt til inntekt for, hvis du var det, så ble du tatt da ble det sett på som at du støttet Trump. Så det mange sånne faktorer som har bidratt til at han jeg bare sier at det ikke noe overraskende at folk det masse folk som veldig kritiske til det han skriver. Nei, jeg bare synes det virker som ytringsrommet begynner å bli så veldig, veldig trangt når du liksom ikke kan jeg tror vi har nevnt det tidligere her liksom, men siden Hitler veganer så du nazist hvis du ikke spiser kjøtt altså, det jo selvfølgelig veldig satt på spissen, men det nærmer oss litt sånn ta Glenn Greenwald som eksempel, som det ikke mer enn noen år siden, han var en udiskutabel helt som dro sammen de der litt anonyme partnerne sine Edward Snowden frem og avslørte det største sviket mot sivilbefolkningen som amerikanske myndigheter og etterretninger har begått og fortsatt sikkert holdt på med. Og det var liksom ikke noe snakk om han var en helt eller ikke, og han var homofil, og han bodde i Brasil og skrev masse om folk i regnskogen, og han var liksom sjekket av alle boksene, men så plutselig på et halvt år eller et år eller noe nå, så har han liksom han blir sånn murky figur, sånn det nærmest hadde ikke hvis du blir må sitte med sånn Donald, jeg må lese liksom Glenn Greenwald med sånn Donald rundt for ikke, ja, det, liksom. Dette jeg mener jeg har veldig mye å gjøre med det som skjedde i USA under Donald Trump, hvor det på en måte mainstream media ble så opptatt av at deres rolle var å ta å gå i krig mot Trump fordi de opplevde at fordi han gikk i krig mot de ikke bare opplevde, han gjorde det så den polariseringen førte til at for eksempel Glenn Greenwald og andre på en måte fikk liksom emmen smak i munnen og på en måte ikke ville være med eller følte at det gikk for langt da, og så hvis du da begynte å kritisere så ble du tatt til inntekt for og det sikkert masse Glenn Greenwald sier som jeg ikke enig i, jeg sier bare at den mekanismen som drev ham for eksempel var det en stor debatt i liksom Greenwald-segmentet rundt hvorvidt du skulle gå på Fox News og la deg intervjue på Fox News hvis budskapet du hadde ikke ble akseptert av ABC News, holdt jeg på det. Jeg husker ikke hvordan man stokker alle bokstavene når det så kaldt, men du har jo fått tilbud om Svein Chartersvein sin lånejakke, jo. Ja, men jeg blir enda vanskelig å snakke hvis jeg har sånn tjukke jakke på meg. Ta i hvert fall lukk jakka, da. Jeg trodde du kom rett fra liksom krigen, ørkenen. Det er jo fordelen med ørkenen, at det er veldig varmt der. Nei, men det er ikke Syria, kan ikke det bli ganske kaldt? Nei, det var Libya du var i nå. Ja. Nei, men fullfør, for etter det så vil jeg spørre deg litt om Libya og Syria. Og det jo nå tatt mot oss, bare for å samle et par tråder som vi slang ut i sted på gresset her, så Glenn Greenwald har jo nå gått på en måte all the way. Ja, for han har sluttet i The Intercept, har han ikke det? Ikke bare det, men han har gått all the way, da mener jeg at han er jo nå RT. Altså, han har red-pilled, Russia-pilled. Den
polariseringen har på en måte nå gått så langt at RT har jo på en måte begynt å kunne plukke opp masse... Greenwald stuff. Ja, han ble intervjuet på RT bare for noen uker siden. Hva tenker han selv om det, da? Han? Ja. Jeg tror han tenker at der han kan nå ut med sitt budskap... altså, det må du egentlig spørre han om, eller... Men hva var argumentet som han Tucker Carlson? Det var... Han har blitt intervjuet masse på... Ja, ja, men jeg hørte jo nettopp den der metadiskusjonen om man skulle la seg intervjue av Tucker Carlson eller ikke. Nei, ja, den husker ikke jeg, har ikke jeg... Men det er jo det samme Sam Harris har snakket om i mange år, da. Sånn der liksom guilt by association, hvor langt skal du på en måte strekke strikken i forhold til at du... Hvis du assosierer det med for få mennesker, da. Det beste eksempelet er kanskje den, Charles Murray med den der IQ... Er det ikke Charles Murray han heter? Ikke Douglas Murray? IQ-fyren? Yes. Mm. Ja. Ja, det var da han liksom strakk strikken så langt han følte han kunne, da. Men hvis du strikker assosieringsstrikken for kort, så er du på en måte en medløper for et innsnevrende ytringsrom, da. Hvis du sier, nei, jeg vil ikke la meg assosiere med han, jeg vil ikke la meg intervjue der, jeg vil ikke ha noe med de gjøre, for de mener det, så er du på en måte mer skyldig å skape et mer og mer konsensus-ridden samfunn. Men på andre siden, hvis du liksom er helt ukritisk og stiller opp med David Duke og Richard Spencer, og bare fordi liksom, ja, det var en interessant, altså premisset for debatten var interessant, liksom. Hvor du som, nå er ikke du helt enda på høyde med Greenwald og Tybee, selv om i Norge så er du kanskje en av de som snuser på en sånn type posisjon. Hva kjenner du på med disse dilemmaene her, liksom? Vil du strekke assosiasjonsstrikken litt lenger, eller vil du snevre den litt, altså er du, skjønner du spørsmålet? Ja, altså nei, altså jeg vil vel si at at du kan si at det er et problem at det helst skulle funnes et alternativ som gjorde at det ikke var nødvendig å gå til RT på en måte. Det er jo en måte å se det på. Ja. At det at så mange måte viktige, tunge stemmer i debatten velger å på en måte gå, la seg intervjue så mye der. Du kan jo si at noen av de har bare la seg intervjue. Det jeg prøver å si er at det, hvordan du ser på det handler litt om hva du velger å fokusere på som problemet, og du kan si at det er et stort problem at det er RT som er problemet, eller er det de andre mediekanalene som er problemet, fordi det Greenwald muliggjør RT. Du ikke slipper til i på store amerikanske TV-nettverk hvis du mener ting som ikke er, ikke er akseptert på en måte, og det er også et problem. Men det hva også, var det han ikke kom på med i amerikanske medier? Nei, det er det. Jeg er litt på tynn is her, for jeg husker ikke dette her helt sånn, jeg har ikke dette i fingret. Det er vel noe korona-relatert, er det ikke det? Nei, i Greenwalds tilfelle. Ja, var det ikke det? Det kan godt hende, men... La oss hoppe over til norsk kontekst som vi kjenner. Er det noen du i Klassekampen ikke kan intervjue? Fordi dere ikke kan assosieres med dem. Som jeg ikke kan intervjue? Vil du intervjue Johan Galtung? Johan, ja. Jeg hadde den debatten med Didrik Sørlin, nemlig, når jeg skulle opp og møte han på det der holistiske senteret hans i Odda. Eller Otta, eller hva det heter. Didrik Sørlin mente at man skal ikke intervjue Johan Galtung, punktum. Altså, den, nå er igjen, så må jeg si at jeg har ikke den Galtung-debatten frisk nok i minnet til å vite egentlig hva, fordi jeg husker... Det er jo fordi han har sagt... Sion, det var Sions vise på protokollet. Men jeg kan ikke svare på det, fordi jeg har ikke... Jeg husker ikke det, men... det er mange jeg ikke vil intervjue av ulike grunner. Fordi det er jo masse folk som ikke er noe vits å intervjue hvis man ikke, fordi man ikke har lyst til å gi dem oppmerksomhet. Og det vil jo alltid være uansett hvor man står i politisk og hvem man jobber for. Men det jeg vil si er at en av grunnene til at det er fint å jobbe i Klassekampen er at jeg føler veldig lite. Jeg føler, det er et av de stedene hvor det ville vært minst måte, begrensninger dersom jeg... Altså, jeg føler at jeg står veldig fritt til å velge, gjøre de valgene selv, da. Var det mer begrensninger i DN?
Ja. Hvem var det du ikke fikk intervjue der? Nei, det ikke noen konkrete, det var, men det var jo en mer liksom... Det var en folk mer... som ikke var upscalen, hva heter det? Up, hva var det begrepet? Upper... Nei, det var sånn... Folk måtte ha en viss... Jeg husker du hadde en sånn begrep du fortalte om, at saken måtte ha en viss, ikke upscale, men... Upmarket? Upmarket. Folk som ikke var upmarket nok. Men du, ta eksempelet med, igjen, som du sier, norske forhold. Fredrik Solvang og debatten. Hva var det som skjedde der? Han inviterte Helge Lurås ja. Til å diskutere med Mimi Kristiansson. Stemmer det. Og da var spørsmålet... Var det ikke Eivind Treidal? Nei, det var Mimi. Det var begge to. Ok, det var Mimi og han som endte. Og da ble det masse debatt rundt... Det var vel... Var det Trump da han var, til synes og sist? Det var rundt... Det var stormingen. Ja, det var det. Det var det. Og så er det da en overledende fra 22. juli, som også er, lurer på meg, en slags frilansjournalist, eller en titel med mye outreach-sport-sitter eller noe, som kontaktet Fredrik Solvang privat, og mente at det var et hån mot de som har overledd 22. juli, og dra og lure oss inn i en debatt som handler om... Det blir veldig komplisert dette her, men... Ja, men og da jo... postet vedkommende svarene til Fredrik Solvang, som var altså en privat utveksling, da. En privat diskusjon. Er det liksom, er det et hån mot 22. juli-overlevende å ha Helge Lurås på TV i en sånn kontekst? Og så hadde de en privat passiar, og så bestemte han seg da for å poste dette her off out da Fredrik Solvang sine private svar, noe som endte med at til slutt Fredrik Solvang måtte, følte at han måtte slette Twitter-kontoen sin. Det fulgte ja. Kanskje ikke den saken. Jo, jeg fulgte den. Men hva er det som skjer her liksom? Liksom Nei, altså dette er jo det som på en måte uavhengig av hva man mener, så mener jeg at om, og politisk så mener jeg at en av grunnene til at liksom, som vi har snakket om at Taibbi og en av grunnene til at han på en måte er en viktig stemme er jo nettopp at, og som har gjort den veldig upopulære deler av den amerikanske venstresiden, er nettopp dette at det har blitt en sånn kultur som handler om at man, at ryggmargsrefleksen og impulsen er på en måte å, at man skal fjerne folk som mener feil ting, da. For jeg synes jeg husker... Jeg synes liksom at jeg, altså med en gang du, det handler om såre ting liksom som og grusomme ting som 22. juli, så er det jo vanskelig å argumentere, så det blir ikke noen... Det er godt mulig at dette her hadde måttet skje på den måten de gjorde, men det er usunt hvis impulsen i debatten alltid er å rydde folk vekk framfor å på en måte gå i debatt. Da. Ja, for jeg synes jeg... distinkt husker liksom stemningen rundt henholdsvis Mohammed-karikaturen og 22. juli, debatten som var da var jeg veldig aktiv på Facebook, det husker jeg spesielt Eivind Trædal var veldig aktiv og en del andre, Rollnes og da følte jeg at det var liksom det store oppgjøret rundt hvorvidt ord er farlige per definisjon, eller ord kan være farlige og jeg, når jeg ser tilbake på det nå liksom i forhold til hvordan vi trakterer koronarestriksjonsdebatter og andre typer debatter, så føler jeg liksom litt den der siden som mener at ord er farlige vant. Skjønner du hva jeg mener med det? At vi sitter nå litt med det jeg vil påstå, eller skjegg i postkassa da, hvor det er blitt litt sånn, det har bredt om seg, spesielt blant de som var ganske unge for 10 år siden, altså, når denne debatten de sto på som verst med henholdsvis, som sagt, Mohammed-karakteren og Breivik, at vi liksom har oppdratt nesten en sånn halv generasjon under oss til å være enige da, om at ord er farlige, og at liksom... Og så problemet er jo at i visse situasjoner hvor det står veldig mye på spill, eller er veldig mye følelsesinvolvert, så er det unngåelig at det blir sånn, men problemet litt i, hvis man ser på Norge i dag, da, så er det jo ikke som om, man er jo ikke i en situasjon der på en måte det står om liv som regel. Men la oss bare plukke, gå litt inn i det da, Hans Gaarder,
gründeren bak nyhetsspeilet, han dabba jo av korona. Med korona. Ja, av korona. Med korona. Ja, ok, med korona, ja. Whatever. Og det var jo, de hadde hatt en fest. De tror ikke på korona. De hadde hatt en fest hvor de drev og smittet hverandre. Det var en tid som dabba. Så det, hva man tror på, får jo konsekvenser. Ja, det er klart det. Og sånn at ord det skal er jo på en måte farlige. Det skal det jo, ja, ja. Men jeg bare mener at det ok, det står om liv i den grad at liksom han, du altså du kan det er alltid noe alltid mulig å si at det står om liv og dra det dit, men tross alt står det mindre på spill i debatten i Norge enn nesten noe annet sted i verden. Og det at man ikke engang tåler da å ha debatten her, altså tenk, det som er problemet er at det, med en gang det liksom er i du er i Ukraina, eller i Libya, eller Syria, hvor du faktisk tårner seg opp med lik på begge sider. Så har man jo, da er jo det som er problemet med å, hvis du jobber som utenriksjournalist, med å sortere informasjon og i det hele tatt på en måte vite om du kan tro på noe, fordi med en gang det begynner å virkelig stå om liv, så er jo på en måte alle i informasjonskrig hele tiden og for å styrke sin sak, for å redde seg eller for å kjempe for sin side. Men det og det er ille nok, men man må jo prøve å unngå at man havner der. Hvilke debatter er du gjerne skulle hatt i Norge som du føler at du kanskje ikke får lov til? Jeg føler at jeg får lov til å ha det. Nei, men du, jeg tror jeg har en tanke nå som jeg tror du kan være med å utfylle. Hvis valget er mellom en sånn type 2003 ganske sånn konsensusbasert medievirkelighet, hvor alt dreier seg rundt CNN og de likesinnende, og liksom det kommer et tydelig budskap ut derfra, det er stort sett det folk tror på, alt annet er på en måte veldig krokende da. Eller det vi har nå som er sånn totalt fragmentert med fake news i alle mulige retninger. Jeg tenker at det er potensielt farligere gitt, altså hvis vi havner i en situasjon hvor vi har en stor mainstream media som på en måte hvor alle er enige, hvis det blir misbrukt, enn at det er masse små kilder med masse små, mellomstore løgner. Det er farligere, det er potensielt farligere hvis vi går den retningen. Med masse alternative nyhetskilder som kommer med masse bullshit. Jo, det er ille nok, men det er verre hvis vi havner liksom i en sånn, så strekker jeg det langt da, men Goebbels virkelighet, hvor liksom mainstream-budskapet er helt umulig å trenge gjennom, og det er et veldig farlig budskap da. Ja. Som Irak-krigen er et eksempel på, for eksempel. Ja, men altså, det skal jo sies at Irak-krigen ble startet av løgner, så det var jo ikke som om det var sannheten som... Ja, men hvis vi har en virkelighet uten alle disse... alle disse små fake news outletene som invaderer våre liv nå, og bare har liksom en presumptivt solid stamme av aviser og mediehus som ligger ganske sånn tett rundt hverandre i midten. Men sånn er det jo i Norge. Altså det hvis de kjører da en løgn à la Irak-krigen, så er det farligere, tenker jeg, potensielt. Men hvorfor tror du at norske medier skulle kjøre en løgn til sånn Irak-krigen? Nei, det er ikke sikkert de vet det selv engang. Altså, det er jo liksom Irak-krigen. Hvor mange mennesker visste at det var en løgn, det vet vi jo ikke. Liksom, hvor mange var det som... Hans Blix hadde jo gått ut på forhånd og sagt, det er ikke noe der. Så i Europa så var man jo relativt oppmerksom på at dette var ganske sketchy. Er ikke det riktig? Britene var jo veldig på da, men... Jeg er i hvert fall veldig opptatt av det, han Nick Bostrom. Kan ikke du svare på det? Nei, altså, jeg var hva som jeg ville foretrukket. Det er vanskelig å si, fordi jeg føler at... Jeg vet ikke om jeg husker helt lenger hvordan medievirkeligheten var før, og jeg må også si at det er litt farlig å sammenligne USA og Norge, fordi tross alt er det et ganske sunt medielandskap i Norge i dag sammenlignet med hva det er i USA. Men... Det jeg må si er at når jeg prøver å manøvrere dagens
informasjonsstrøm, så synes jeg det er veldig slitsomt og nesten litt sånn at hvis du prøver å, hvis du skal skrive særlig om på en måte, utenrikspolitiske ting hvor det er mest betent og mest polarisert, så så må du liksom tåle at det er et slit hele tiden å forholde seg til den strømmen, og man kan si, det jeg prøver å si er at det kan, det kan liksom føles som om jeg får betalt for å prøve å sortere den informasjonsstrømmen. Hvis jeg ikke hadde det vært jobben min eller interessen min, så hadde det vært veldig behagelig å da bare velge side på en måte, og bare velge, i stedet for å tenke at man må være åpen for at alle kan ta, ha rett, men alle kan ta feil. Så jeg bare tror at det er veldig lett at man på en måte bare resignerer seg til å lene seg på noen, og da blir man jo på en måte også mer sårbar for å bli villedet. Men, fordi det er så slitsomt å sortere i all den informasjonen hele tiden. Ja, jeg må innrømme at jeg tenker på Klassekampen som kanskje er en av de mest etterrettelige kildene i utenriksjournalistikk. Gratulerer til dere. Men så må jeg også si at norsk utenriksjournalistikk først og fremst ofte ganske fraværende og svært homogen. Mm-hmm. Og veldig flåset og dårlig. I hvert fall den amerikanske dekningen av valget. Fy faen, jeg har flaue saker. Du tenker på Anders Magnus? Han er jo en case. Ja, vi har Hedre Vestrin, og altså, det ene er verre enn det andre, liksom. Sorry, jeg sier det rett ut. Jeg har ikke noe å tape. Jeg er trygd og på Nesodden. Men det jeg skulle til å si da, var det med, altså, Watergate da, da var det på en måte, det kom til et tidspunkt hvor det skjedde, liksom. Det er ikke noe, det fanns ikke noe, det fanns ikke noe Watergate deniers, liksom. Det finnes jo sikkert da, men altså, det var ikke noe kritisk masse av Watergate deniers på et eller annet tidspunkt, men for eksempel så har jeg lyst til å snakke litt om Russiagate. Men gjør du ikke litt bare for å, gjør du ikke litt samme feil nå som du kritiserte, fordi er det ikke, den der historieløsheten som du snakket om, er det ikke mulig at det er, var mer likt? Jo, det kan hende. For 50 år siden, vi tror ikke. Liksom. Det kan hende. Men jeg føler i hvert fall at med Russiagate, så kommer det kommer alltid til å være to steile fronter, da. Ja. Det kommer aldri liksom til å, den ene dagen kommer alle til å gi seg og si ok, det var ikke noe Russiagate, eller den andre siden sier jo, det var Russiagate. Og det i seg selv føler jeg er et nesten like stort i hvert fall metaproblem. Fordi som, sannheten sikkert, det er typisk, sannheten er et eller annet sted midt imellom som er litt for nyansert og komplisert, ja, til at folk gidder og ingen tjener penger på personen. Det er der problemet ligger, at nyanser er ikke god butikk lenger. Nei, det er det som ikke er. Sant? At sannsynligvis var det Russia Halfgate, liksom. Men er det sant? Jeg vil jo lese mest mulig etterrettelige nyheter. Det er jo ikke, jeg trenger jo ikke at det er store bokstaver og en kjendis. Sier jeg i hvert fall. Når kamera er på. Men jeg er litt opptatt av det Ole Øyvind sa i sted også, sånn, apropos sånn faktisk.no og sånn, at å være etterrettelig i seg selv, det er jo ikke nødvendigvis nok, hvis ikke du har... Men det er en jævla god begynnelse. Det er en veldig god begynnelse, og det burde være et premiss, men jeg tenker allikevel... at det er vanskelig å liksom kreve noe mer fra mediene. Jeg mener at tvert imot, etterrettelighet er det viktigste, og det må man jo... Det viktigste er ikke det med fake news, men jeg mener at det ikke holder. Det holder ikke bare å være etterrettelig, du må også ha på en måte fordi for eksempel da, det er jo på en måte det som er den store innvendingen vil være at det holder ikke bare å være drive med sånn faktisk og denne faktasjekk hele tiden, hvis du da bare all systemkritikk og all på en måte perspektivkritikk er bare helt utelatt, så kan du jo på en måte løpe noens æren likevel med all mulighet til rettelighet i behold. Men la oss ta NRK som eksempel da. Jeg vet ikke om du ser noe på NRK. Jeg har ikke TV hjemme, så jeg leser mye NRK på nett. Ja. Fordi utenriksjournalistikken til NRK er jo ofte svært enkel. Men de er jo forholdsvis etterrettelige. Ja, absolutt. Jeg tror at det største problemet der er vel som du sier, at man er veldig forenklende. Men tenker du at er det innenfor, eller er det ikke innenfor? Hva da? NRKs utenriksjournalistikk.
De skammer seg og ansetter en ny utenriksredaktør. Eller liksom, de bringer jo ingenting, de bringer jo ingenting nytt. Altså de bringer jo ingen opplysning. Altså jeg mener det holder ikke å bare være ikke fordommende, men det ikke. Nå høres jeg kanskje bitter ut fordi jeg fikk sparken fra NRK, men jeg mener NRK kanskje etterrettelig, og det liksom ikke direkte feil i det som står der, men det liksom ikke noe, jeg blir ikke noe klokere heller. Og ikke det en unnlatelsessynd, er det noe som heter det? Og så jo NRK så litt sånn, de jo på en måte mer tabloid enn de folk liker og enn de selv liker å tenke, kanskje. Jeg synes jo det litt vel tabloid noen ganger. Jeg bare husker sist jeg så på dette avslører kanskje mer om meg, sist jeg så på NRK nyhetene, da var det i Syriakrigen, Tyrkia sa NRK at de bombet IS, husker jeg. Så bombet jo selvfølgelig kurderne, og det skjønte jo selvfølgelig jeg, gikk på nett, sjekket, ja, de bombet kurderne, men tyrkerne sa jo at de bombet IS, og det var en løgn som NRK videre brakte da. Og da det handler selvfølgelig ikke om vond vilje for NRK, men at de hadde liksom kanskje en zombiekar eller en eller annen som ikke kunne en døyt om den konflikten. Og det bærer jo NRK litt preg av. At de ikke i stedet for å på en måte booste opp den og ansette folk med kompetanse, folk som deg selv, Ole Øyvind, som har du søkt jobb i NRK forresten? Nei. Det burde gjøre, vet du. Vi trenger kunnskapsrike folkeformidlere. Men det en prioritering de gjør, da. De vil i stedet liksom treffe barnefamilier og folk som interessert i NRK. Men er det en jævla snobbete holdning fra oss å sitte og liksom kritisere dem og si at de burde gått mer i dybden på en masse konflikter som kanskje ikke er, som kanskje ikke føles så relevant for det norske folk? Jeg vet ikke om det er snobbete, men det er klart at jeg tror det er umulig. Ja. Du kan ikke gjøre begge deler. Du kan ikke både lage allmenn opplysning og gå i dybden samtidig. Særlig ikke i så kompliserte ting som Syriakrigen eller hele høy med andre saker. Det er vanskelig å, eller jeg vil ikke si det er umulig, men det er vanskelig å skulle nå og helt inn ha med seg alle og samtidig gå inn i materien på den måten som måtte. Men nok et kompliment, jeg synes dere greier det ganske bra i Klassekampen. Ja, takk. Det er liksom ting som jeg vet svært lite om. Greier jeg likevel å følge artiklene? Altså, jeg er opptatt av det fordi jeg tenker at det er viktig, men jeg tenker nok at jeg synes det er viktigere for personlig, som konsument, så vil jeg heller følge et medium som går i dybden, da. Og så shopper jeg selvfølgelig de tingene jeg interessert i. Og det gjør sikkert de fleste andre også. Men spørsmålet er vel på en måte den der allmenne kringkasteren som skal være alt for alle. Da har man kanskje ikke tid til å gå... Ja, nei, jeg vet ikke. Det er jo ikke tid, det er prioriteringer. Skal man lage 17 farmen-kopier, eller skal man drive litt ordentlig uten riksjournalistikk? og det er jo et stykke på en politisk avveining også. Men det vet jo du mest om, Sturla, som har jobbet der. Nei, men jeg tenker at det har bredt seg en sånn der... som har jobbet litt i... ikke så mye som Ole Øyvind, jobbet litt i media, vet litt hvordan fungerer. Jeg har i hvert fall følelse at det har bredt seg en slags sånn berøringsangst, som er litt sånn upåtagelig. Vi vet ikke helt hvordan den har kommet hit, men vi har kommet til et punkt hvor liksom... For eksempel, ta med konspirasjonsteorier, da, som er et annet ord som er veldig i dagen, snakkes veldig mye om nå, som... Veldig ofte er koko-galskap fra de mørke avkroker, men også, av og til så stemmer de 100%. Men også ganske ofte så er det jo det man i gode gamle dager kalte systemkritikk. Vi har ikke snakket noe om Adam Curtis-filmen hele tatt, men det er jo en film som prøver å forklare hva som har skjedd
med Vesten de siste 100 årene, på en måte, kort fortalt. Er det ikke det? Undertitlet er vel... Det er vi ser polarisering i USA, Storbritannia og resten av Vesten, og hvordan endte vi der? Og så bruker han veldig mange eksempler fra nyere historie, altså de siste 100 årene, spesielt de siste 50 årene, for å eksemplifisere ting, trender, bakenforliggende årsaker som henger sammenhenger. Et eksempel er denne historien om moren til Tupac, som var en av fremtredende lederne i Black Panthers i LA? Eller, nei, New York. I Harlem var det. Og hun avslørte vel nærmest på egenhånd at Black Panthers i New York var blitt infiltrert av tre agenter fra ulike etterretningstjenester. Det kommer ikke helt frem akkurat om det var CIA eller hvem det var, og det var ikke sikkert om de visste av hverandre, de tre heller. Men som hvis mål var å fra innsiden gjøre Black Panthers enda mer ekstreme, radikalisere den fra innsiden, sånn at man kunne slå ned på dem i andre gang. En velkjent taktikk som Nixon og hans rådgivere har drevet med, blant annet så vet vi jo dette her med War on Drugs og alle disse tingene som John Ehrlichman, som var rådgiveren til Nixon, han har jo sagt det, han sa jo det i et intervju i 1994, at liksom vi gjorde alt det, alt War on Drugs var en taktikk for å slå ned på borgerrettsforkjempere og Vietnamkrig-motstandere. Og dette henger, alt dette henger jo sammen med hverandre, apropos liksom den Manson-boka som jeg var så opptatt av, og vi har hatt han Tom O'Neill her også, men det er opplest å vite at etterretningstjenesten eller myndighetene infiltrerte blant annet Black Panthers da. Og det, i Adam Curtis-filmen kommer det frem at moren til Tupac, hun avslørte Fatia Shakur, hva heter det? Hun avslørte det, og hun advarte mot det, og hun klarte ikke å stoppe det. Det endte med noen grusomheter som de hadde planlagt, men på grunn av hennes avsløringer så gikk alle fri, da, de som, fordi de hadde blitt påvirket av myndigheter og sånt. Men en sånn type story i dag, da, hadde ikke den veldig fort blitt slått ned i et redaksjonslokale i Norge, liksom, hvis man pitchet en sånn story, liksom sånn, jo, altså, i lys av den der konspirasjonsteori nøyan som jeg har fått. Ja, altså absolutt, jeg har jo, jeg har ikke bare slått ned, jeg tror til og med jeg har drevet selvsensur på ting fordi jeg tenkte at det høres for far-fetched ut, ja, og så har det vist seg etterpå å stemme fordi jeg var redd for å på en måte spre konspirasjonsteorier. Ja, ikke sant? At vi har fått en sånn jeg kommer ikke på, jeg må prøve å tenke på hva det var, jeg bare husker at jeg... Men la oss ta en sak fra Norge da, den avlyttingen i Norge, som det var vel Aftenposten som avslørte, at det var noen hemmelige tjenester som avlyttet telefoner rundt i Oslo. Du husker den saken? Når er vi, hvilket tids årstall er vi nå? 2015 kanskje? Ja. Og da var det jo sannsynligvis PST sin telefon, sin avlyttingskapasiteter, men det ville jo ikke de innrømme. Så i stedet så bare nekta de alt, og Aftenposten ble da stående helt alene og si, nei, vi vet kanskje ikke. Og, er dette en type... Og alle visste jo at dette var PST sin... avlyttingsstasjoner, men det var ingen som turte å skrive det rett ut. Og det er jo en slags konsensus i norsk media. Nei, du nikker ikke. Du har ikke noe. Han kjenner ikke saken. Altså, jeg husker dette bare vagt. Ok. Ja, greit. Da skal du slippe å forsvare norsk media. Jeg kan ikke gå ut og synes for hardt om noe jeg egentlig er på tynn is. Men det er jo det vi gjør her i skoleklassen. Men en annen ting, en annen. Hvis du hadde liksom, det er jo, det er klart at det skjer, frykten for altså hvis du hadde avslørt at kona til justisministeren drev og satte fyr på sin egen bil eller hva han gjorde og, for å blame Venstresiden og
Altså, du hadde, det ingen som redaktør sikkert som hadde, som hadde turt å trykke det før de hadde... Før de hadde det bevis, på en måte. Og da hadde det jo allerede vært en politisak, så... Det har sikkert vært en vanskelig sak å få gå på og sette på trykket. Er norske medier feige? Nei, men det er jo bra. Man skal jo ha de impulsene også, men... det er vel mer problematisk at det der landskapet nå har blitt så... det har blitt så lett å på en måte... Ja, det er også en del av den polariseringen, da. At det liksom... meningsmotstanderne dine kan kalle alt mulig en konspirasjonsteori, og du kan på samme tid få alle mulige konspirasjonsteorier på trykk. Så det er på en måte... Det er veldig vanskelig å vite hvor du skal posisjonere deg i det... Altså, det er vanskelig å holde tunga rett i munnen, rett og slett. Altså, er det noe med at tilbake til JFK, liksom, Oliver Stone er kanskje ikke like etterrettelig som Klassekampen, men det ble jo, han ble ansett som en konspirasjonsteoretiker, og fikk ganske grove beskyldninger mot seg, og dopet vittne med LSD og Gud vet hva, men da, tross alt på den tiden, så vidt jeg har forstått, så var det i hvert fall ikke så politisert sånn her nå. Nå er liksom konspirasjonsteorier er liksom nærmest det samme som ytre høyre også. I sin tid så var det i hvert fall en, altså, en politisk nøytral det å prøve å avsløre hva myndighetene var oppe med, hva CIA bedrev, liksom hvilke skumle planer de hadde for å infiltrere den eller den organisasjonen. I beste, eller det var kanskje mer en venstresidetak til og med. Det var i hvert fall ikke en høyre greie, altså hverken Seymour Hersh eller Daniel Ellsberg, noen av disse folkene her var jo på høyresiden på noen som helst måte. Og Seymour Hersh blir vel sett på som en konspirasjonsteoretiker nå, han lever jo fortsatt. Jeg vet ikke hva Daniel Ellsberg, jo han er, Daniel Ellsberg også er faktisk ganske aktiv. Han snakker jo mye om Assange og sånn. Men nå er det liksom, nå havner du opp i høyre baggen med en gang da. Til og med Assange nå blir vel på en eller annen måte assosiert med høyresiden. Jeg vet ikke om høyresiden er riktig, det er mulig at det er det de kaller det liksom, men Assange er jo en kjempestor kampsak på venstre siden, først og fremst. Ja, det er det. Ja, altså på den amerikanske og europeiske og... På hele venstre siden? Er ikke veldig mye av det... Nei, altså de som er... Det er måte den, men er ikke det de der matet som roper opp om at venstre siden har sviktet Assange, da? At liksom den brede, den større... Ja, men matet er jo også på... han identifiserer seg nok også som venstresiden. Det er bare at det finnes veldig stor splittelse. Det finnes to venstresider, på en måte. Ja. Og den ene... I USA så finnes det stor splittelse på venstresiden, hvor den ene delen av venstresiden blir kalt for medløpere for høyresiden. Ja, det er det... Det er det som skjer nå. Å sverte de med, ja. Det har jo alltid vært fraksjonering innad på høyresiden og på venstresiden. Ja, det er på venstresiden med AKP, ML og ja, de grønne. Ja, Trotsky og Stalin. Og, selvfølgelig har det alltid vært det. Jeg synes jo at Norge er mye mindre polarisert nå enn det pleide å være. Altså mestarslaget, når det var 36, hvor Quisling satt inn forsvaret mot streikebrytere. Da snakker vi polarisering, liksom. Ja, men du var så opptatt av Norge versus verden og sånn. Jeg føler at det er liksom... Vi lever nå i en tross alt globalisert virkelighet, selv om det er et loslitt uttrykk. Så er liksom, det å liksom hele tiden gå tilbake og isolere Norge som en sånn liten boble hvor... Ja, man så det over hele verden, liksom. Grisepolarisert opptakten til 2. verdenskrig. Første verdenskrig, ikke minst, med babydrepende tyskere i Belgia. Og det var litt det vi snakket om i begynnelsen, at vi er blitt så historieløse at vi tenkte at fake news er noe nytt og skummelt som kommer vel, Trump omtrent, men... Det er å slå inn åpne dører og si at det er opptakten til en krig er polarisert, fordi det er polarisering som skaper krig i utgangspunktet på mange måter. Altså, det er jo... Du tror jo å ha
for å krige mot hverandre så må det jo være polarisert. Jo, men jeg tenkte indre polarisert inni de ulike landene. For eksempel før Første verdenskrig var det jo ikke polarisert på samme måten. Da var det mer en sånn jo, det, god gammeldags stormaktskonflikt. Det var jo masse propaganda med tyske soldater som spidda babyer og... Jo, mellom landene. Oh, ja, sånn, ikke innad, også nei, innad i landet. Første verdenskrig. Nei, andre verdenskrig var det jo kommunistene mot fascistene. Ja, ja, altså, ja, okay, jo, sånn, ja. Altså, det var jo industriherrene som betalte for Hitlers rise, liksom. For de tenkte at det var, liksom, han var en klon som de kunne bruke, og i hvert fall kunne greie å holde kommunistene på en armlengdes avstand. Ja, men da vi kanskje litt tilbake til det vi snakket om i starten, at ting var alltid vært ille, liksom, at det som problemet nå at noen liker å fremstille som om vi lever i så ekstremt polariserte tider med ekstremt mye fake news. Det du ekstremt... som sier det, jeg sier at vi lever i grisesmude tider. med... ja, du sier jo det nå... Det har jo aldri vært så fredelig i verden som nå, liksom. Så kanskje får vi en atomkrig i huet om noen år, men... Men nå er det så. Jo, men hvis du skrur, da igjen tilbake til NRKs underjournalistikk, da, så er det jo 4 år med galskap, det har aldri vært så ille, det er liksom folk snakker med 2 tunger da, det er liksom på den ene siden så er det Pinker-sannheten om at vi egentlig har renere drikkevann og høyere levealder enn noensinne, på den andre siden så er det liksom hvis du sitter og prater med noen på kafé da, som er liksom sånn, enten jobber i media eller er liksom media-ish orienterte, så faller jo samtalen veldig fort inn i liksom, ting er helt faen så sprøtt der nå, og leser liksom, med Trump og alt er så sprøtt, og det er så polarisert, og den sensasjonalismen som på en måte dyrkes i en del av mediene, siver inn i porene til vanlige mennesker, mener jeg da. Ja, det er ikke enig. La oss ta Ukraina da, det er jo en jeg er overrasket over at den er så lite eskalert, den konflikten. Ja, altså det er jo mye fokus på at den eller, det jeg synes jeg forundrer meg litt over er den fortellingen om at på en måte, som man på en måte har hørt mye om at ja, på 90-tallet var liksom ting så harmonisk, og det skjedde ikke mye verre, for det var jo mye verre kriger i Europa på 90-tallet, og terrorisme var det vel mye mer av på 70- og 80-tallet i Europa, og på en måte, det er jo liksom perspektiver som glemmes, men jeg er enig med Sturle at jeg tror media spiller en rolle i å gi folk inntrykk av at ting er mer ekstremt nå enn det noen gang har vært før, fordi informasjonsflyten er så enorm at man er på en måte blir gjort seg avhengig av å skrike høyt for å i det hele tatt ha noe å si. Ja, er det et sånt dødsgisp fra media liksom, hvor det er ja, altså det er jo store snakkisen i USA liksom, at Donald Trump redda amerikansk kommersielle media fra konkurs, ja. Fordi de var i ferd med å det var i ferd med å rakne fullstendig, og så plutselig fikk de en gavepakke i fanget. Og derfor bidrar de også til å få han valgt. Og nå vet de ikke hva de skal gjøre, så nå må de skape nye fiender, og derfor kaster de seg over alt som kommer deres vei. Og da er vi tilbake til Curtis igjen, for det er vel det han prøver å si med sine filmer. Jeg anbefaler alle å se i hvert fall... Alle, ja da, men Century of the Self og Hypernormalization og nye Can't Get You Out of My Head, det er jo at han vil på en måte prøve å peke på at det er mye lengre linjer enn det som fremstilles i en sånn veldig samtids her og nå orientert sensasjonalistisk media som egentlig er kanskje desperate etter å overleve en tidsalder hvor det ikke er mulig å tjene penger, og derfor prøver å liksom fremstille alt som så Trump-aktig som mulig, uansett hva det er. Fortsettvis Trump selv, men om ikke Trump, så et eller annet som minner om Trump. Men det han prøver å si er at liksom det handler mer om dukkene som kineserne har laget i 30 år, og Deng Xiaopings politikk som strekker seg tilbake til 70-tallet. Og det handler mer om altså, at vi begynner å peke ut sånne der nærmest sånn shakespearianske karakterer som liksom driver verden fremover. Jeg tror det er det ikke Dan Carlin som snakker om de 2 ulike måtene å se historien på, sånn character-driven og narrative-driven.
liksom at nå er det som i hvert fall virker det på meg som store deler av media er veldig sånn character driven, det er liksom vi lever i en tidsalder med Trump og Kim Il-jung og Putin og det er liksom de store. Det er jo, og det er fordommende selvfølgelig. Mens Curtis er narrative driven, han prøver å se liksom at det er, Trump er liksom bare en sånn føflekk som kanskje er kreft, men først og fremst en føflekk liksom. Men ja, ikke sant? Og så er han jo, setter han jo fokus på en måte de tingene som, de utviklingstrekkene som på en måte faktisk altså du snakket om konspirasjonsteorier i sted, at det har blitt utbredt, og det har du jo, det er helt enig at det har blitt veldig utbredt, men det som jeg synes er interessant med Curtis er at han kanskje, uten å være konspiratorisk i det hele tatt, han tar tak i ting som er helt oppe i dagen alle vet det skjedde, men som i praksis utgjør jo en måte, mange måter en mye større konspirasjon enn, eller i hvert fall en konspirasjon stor nok til at man ikke trenger konspirasjonsteorier for å la seg hverken underholde eller radikalisere eller hva man velger å bruke det til, men at ja, ikke sant, mekanismene som leder til finanskrisa eller mange måter mekanismene som bidro til å på en måte skape populariteten til Trump, det er jo måte, hele tiden krefter i sving som, og det er de som han er veldig god til å gå langt nok tilbake i tid til å se liksom, trådene som blir trukket og ja, det handler ofte om økonomi da. Ja, kan ikke du gi oss en liten en kjapp gjennomgang av dokumentaren hans, for de av lytterne som ikke har sett den. Nei, det er det som er, det er faktisk det han sier mye er at han sier liksom, Nietzsche sa Gud er død, han sier vel at politikken er død, det er vel et av de store temaene hans, liksom at bankene og teknokratene har tatt over. Det er det som er et gjennomgående trekk, er at politikerne har avgitt makt til bankene og teknokratene samtidig, og det har gjort til at men samtidig så går på en måte politikken mer og mer på steroider, og følelsen det skaper hos folk er nettopp som vi sitter og snakker om da, en sånn polarisering, men samtidig veldig sånn følelse av hvilket ord han bruker, Stula, altså han snakker power. Om folk er føler seg maktesløse og retningsløse og måtte paralysert er det ordet jeg paralyzed. Skulle frem til. Som om vi drikker Zuma. Nei, men det er liksom, det perfekte sånn Sun Tzu Art of War trollmann-trikset liksom, hvor man Trump og alt det som i stormingen og alt det der er liksom det nye opium for folket da, mens bankene og algoritmemakerne og de store Jeff Bezos og alle de som virkelig bestemmer for å holde på i fred i bakgrunnen da, mens vi sitter og skriker oss hese om Antifa og Proud Boys og det har forstått en interessant take, men Obama var jo liksom i lomma på bankene, men nå Biden, hans nye, altså Obama, Larry Summers og så videre, veldig nyklassiske økonomer, men nå med Biden, så begynner vi å snakke. Skattene skal opp, og bankene skal reguleres, og ulikheten skal ned. Men Adam Curtis var kanskje ferdig med dokumentaren sin før Biden satt i gang. Biden er den første karakteren som dukker opp og, i aller første scene. Det er faktisk, ja, men den slutter vel omtrent der Biden blir valgt, den dokumentaren, men du ba meg oppsummere den, og det som er litt av problemet er at den er jo, hvis man skal prøve å oppsummere den, så det er både en meningsløs øvelse, fordi den gaper opp så mye, og det kan også høres litt sånn for mye ut, fordi den gaper på en måte over alt fra kulturrevolusjonen i Kina, den økonomiske kollapsen i Russland på 90-tallet, Brexit, Donald Trump, finanskrisen, hva mer? Ja. Alt mulig. Så den, det er et veldig ambisiøst, og noen kan sikkert også argumentere for et overambisiøst prosjekt, men
det på en måte noe sånn befriende ved å... For det første så tvinger han jo ingen forståelse ned over huet på seeren. Han bruker masse arkivklipp, masse fet musikk og masse utrolig kule dansesekvenser. Arkivklipp fra BBCs helt sinnsvagt, omfangsrike arkiv, hvor de liksom, det finnes jo knapt en historisk hendelse hvor de ikke har på en måte footage som er eksepsjonelt kult å se i ettertid, som han har gravd fram, og så klipper han dette sammen, så følger han noen karakterer, blant annet da Edvard Limonov og moren til Tupac. Mor til Tupac og kona til Mao og gjengen. Hele gjengen. Og så... Og han veldig morsomme, eller interessante vennen til Lee Harvey Oswald. Det synes jeg var kanskje den mest spennende bihistorien. Folk må nesten bare se den. Men det som gjør at han... Det som gjør, ligger på YouTube. Ja, ligger på YouTube. Det som gjør at han ikke er konspiratorisk, er jo nettopp at han ikke prøver å... Han sier jo ikke at dette er sånn alt henger sammen. Han kaster mer noen... Legger noen ulike bilder på bordet, og så sier han... Dette kan få deg til å tenke på... verden på en, eller utfordre måten du ser verden på, eller tenker på verden på en ny måte, eller se noen linjer som du ikke så tidligere, som kan være stimulerende. Men så du noen nye linjer? Eller er det preaching to the choir? Jeg så nok ikke noe sånn veldig... Tok du nok LSD? Jeg tror veldig mange, jeg tror det blir snobbet av deg å svare på det. Du får ikke lov å svare, det blir for snobbet å svare. Jeg tror veldig mange hadde fått mye å tenke på. Av de som til vanlig leser avisen, liksom. Det er alt annet. Fikk du mye å tenke på, Sula? Ja, ja, absolutt. Men jeg var jo mange av mine favoritt sånne tangenter med kona til Mao, sånn, som jeg allerede... Ja, det var det vi snakket om rett før. Ha, peiling på fra før. Sånn, det er på en måte veldig... Jeg fikk også masse nyheter. Det er en godteri for oss, gutta. Det er nesten sånn guilty pleasure, måte, ja. Fordi det er så... Han gir deg på en måte alt du vil ha, og mer til. Og samtidig så føler du at det er styrt av en fyr som... Han tror sjelden feil, fordi han har såpass mye kunnskap, og liksom en veldig god sånn rettesnor for hvordan verden henger sammen. Så det føles veldig godt, kanskje litt for behagelig å bare hengi seg til Adam Curtis. Så man bør sikkert være veldig skeptisk til det, men det, men det er det jeg sier blir en snobbete holdning, for det er sånn, ja, så det er en besnærende stil, og det er en lettvint løsning kontra å liksom lese masse tung litteratur, for det er 8 timer, men det er tross alt bare 8 timer, liksom. Så det er litt som Oliver Stone sin Untold History of America? Ja, absolutt. Det er en god parallell. Men Oliver Stone har vel kanskje... Jeg vet ikke helt hvordan han er i folks persepsjon akkurat nå. Hvordan ser folk på han akkurat nå? Det vet jeg ikke, Oliver Stone. Men spiller det noen rolle? Hæ? Spiller det noen rolle hvordan folk ser på Oliver Stone? Du må jo se verket. Ja, men det tror jeg ikke er så lett. Men poenget mitt var i hvert fall at Adam Curtis, tror jeg han har foreløpig en sånn uangripelig posisjon. Han har ikke liksom havnet i en... Nei, han har ikke plumpet ut igjen da. Det kan godt han har gjort det, altså, for jeg har ikke... Sikkert det er noe jeg ikke har fått med. Ok, så la oss ta Markens Grøde da. Kaster du nå fra deg Isak Sellander da? Sier, dette er ikke et ideal jeg identifiserer meg med lenger. Det spørsmålet der skjønte jeg ingenting av. Men den boka snakket jeg med kjæresten om akkurat her om dagen. Man må skille verket og forfatteren. Ja, sånn, ja. Ja, men jeg snakket nettopp om Isak Sellander om at liksom, fordi der kjæresten er veldig opptatt av en liksom sånn moderne sånn computer scientist, jeg vet det, sånn filosof som kommentar til liksom alt det vi er opptatt av nå. Altså, everything beautiful is elsewhere. Liksom bare beste svaret på det vi står overfor nå er å bare stenge det helt ute, liksom bare lukte på kirsebærtrærne omtrent, liksom. Han mener jo selvfølgelig 1000 andre ting også, så det blir jo et paradoks at han sier det, men det er jo litt sånn Isak Sellander, kanskje det er litt svaret da, å gå ut i skogen og bare nå må jeg innrømme at jeg har ikke lest den fra perm til perm, men han bygger seg vel en hytte og
går ut i skogen, gjør den allerede på side 1, så du trenger ikke lese så langt for å få med det. Jeg mener at vi må, liksom slutte å lese avisen på en måte. Det er satt veldig på spissen, vi kan ikke gjøre det heller, vi må følge med, men slutt å la oss besnære så veldig avisen, men vi sånne som oss må kanskje ikke la oss besnære så mye av dem Curtis. Jeg hater litt på aviser, men jeg leser veldig mye aviser. Jeg skal innrømme lite Dagblad og VG, men jeg er ikke enig i kritikken deres at norske medier er så sensasjonalistiske, altså. Nei, jeg mener kanskje ikke at de er så sensasjonalistiske, men mer at de er sånn der, hva er det heter, Copernicus-kompleks, eller paradox, eller at de gir en ikke norske spesielt heller, men gir et inntrykk at liksom, det som skjer her og nå er liksom det er en sånn samtidighetsinsistering som jeg er skeptisk til. Jeg klarer ikke å finne noe bedre ord på det. Ja, hvilke aviser tenker du er verst på dette her da? Nei, jeg er ikke så opptatt av hvem som er verst, men jeg bare mener at det å konsumere media det hele tatt, det gir en veldig sånn Hvis du er hvis du har et svagt intellektuelt immunforsvar da, så får du veldig følelsen at det som skjer akkurat her og nå, det er så sykt viktig liksom. Altså, for eksempel Trump da, noe av det som jeg uffet meg mest over var det der 4 år med Trump, endelig over, nå er liksom helvete over. Altså, det synes jeg blir en ekstremt naiv og merkelig holdning liksom, de problemene, og det er jo sånn du får når du sier det med Curtis, da får du jo litt mer perspektiv på at det var sikkert ille med 4 år med Trump, selv om CNN tjente litt mer penger og noen mange fikk mye å le og sånn, men det var først og fremst sikkert veldig ille, men herregud liksom, han er jo tross alt bare en føflekk igjen liksom, det er de problemene som er går lenger tilbake og stikker dypere. Men jeg hadde lyst til å spørre om en ting, for det nærmer oss slutt nå, både fordi det er iskaldt og klokka tikker. Men du har jo vært i Syria og nettopp i Libya. Hvordan vil en sånn samtale være? Altså, hvordan ser du på disse debattene her? Jeg føler at den klassiske utenriksjournalistikken som handler om fattige land og sånn, den er liksom nesten skvisa helt ut, for alt handler om USA og kulturkrig og polarisering og sånn. Det er jo også en relevant... Skjer det noe i Syria, som de sa på Google? Does it still exist? Skjer det noe der borte? Hva er det de er opptatt av? Eller Libya, da? Jeg tror de er... Same. Det er sikkert masse konspirasjonsteorier, sånne lokale konspirasjonsteorier og sånn i sånne land. Ekstremt masse konspirasjonsteorier i hele... Altså, som er mye, mye mer... Hva skal man si? De var pionerer på konspirasjonen. Ja, de er mye større hva heter det, påvirkning. Altså, det er mye større konsekvenser av når konspirasjonsteorier i Syria spres, liksom. Sånn, på lokal plan. Ja, og de skulle man har tro. Det er det som er... Der er jo på en måte folk... sikkert enda større grunn til å tro på konspirasjonsteorier også, fordi det er jo mer konspiratoriske krefter i sving, på en måte. Jeg tenker at hvis du lever i Syria i dag og ser hvordan det landet har blitt ødelagt, og hvor mange store internasjonale krefter som på ulike måter har vært med på det, så er det ikke så Det er jo rart å ikke bli litt konspiratorisk på en måte. Hva var det du... Samtidig som jeg var at du spurte om du skulle hente den samtalen. Jeg føler at folk jeg har møtt i... Der er jo... De tenker... mye likere enn du sikkert tror. På alle de samme spørsmålene, den samtalen er veldig mye likere enn man ser for seg. Nettopp de som skriver på Google, da. Does it still exist? Det er en ignorant som antar at alt er så annerledes alle andre steder enn deres eget lille område, men nettopp det at alle har tilgang til de samme YouTube-klippene og nettavisene og Twitter-meldingene og alt, gjør jo også at samtalen på mange måter er mye likere over hele verden. Enn det mange innbiller seg, tror jeg da. Folk snakker om Erling Braut Haaland i alle land. Et nytt, helt nytt segment som jeg har lyst til å avslutte denne sendingen med. Konspirasjonsteori bingo.
Hva tror du på av det som skjer i dag? Ok. Tør du? For det er jo lett å... Lett å tro feil? Nei, det er lett å se tilbake på Watergate og My Lima-saken og alle disse tingene, men hva som skjer i dag? Jeg tør, men problemet er at ofte så er vel svaret ja, vi, litt sånn... Vi prøver. ...avvapen, eller sånn halvveg. Islamic State ble skapt av... Var det USA som skapte Islamic State? Nei. Det er noen som tror det. Ja, det er... Vi har skapt som del av de-batification. Det var jo disgruntled folk fra Batpartiet. Okay. Koronaviruset, ble det skapt i laboratorium? Nei. Hva er det han sier med Hersh er så opptatt av? Osama bin Laden, ble, at han ikke ble drept, at han lever? Nei, jeg tror ikke. Er det ikke det han... Nei, nei, han sier bare at han ble ikke drept sånn som den, sånn som den offisielle versjonen sier. Ok, tror du på Simon Hersh sin versjon der det ble... det tror jeg kanskje det har du hørt her om dagen Edward Snowden er en fortsatt en CIA-agent nei han jobbet i et privat selskap, gjorde han ikke det? Jobbet han ikke for NSA? Nei, han jobbet for et privat selskap som var kontraktør for NSA ja. Jeg må klare å få en blink da et eller annet med Russiagate var det... Var Russiagate en konspirasjon for å sverte Trump? For Helge lurer oss penger fra Russland. Nei, han er jo ferdig med å svare ja her. Nei, det ble brukt aktivt til det formålet, ja. Er det nakenbilder på høyden til Biden sin laptop? det vet jeg ikke. Det hadde vel vært litt sannsynlig at det ikke var det. Er ikke det sånn alle har på laptopene sine? I hvert fall han, har du ikke sett nakenbildene han? Nei, men vi får runde av med det. Tusen takk for at du kom, og håper du kommer tilbake. Tusen takk for det. Du er jo... Du blir litt varmere i trøya. Er det noe du føler at du ikke har fått sagt, du som nettopp har vært i den store vi-verden? Er det noe... Det var et eller annet veldig viktig jeg hadde å si, men jeg glemte det, så derfor bare... Ja, men er det noe liksom... Skjer vi noe i Libya og Syria? Det er sist til det sist. Er det noe vi burde få vite, vi som bare sitter og leser om kviks... kviksand og kanskje litt om USA. Er det noe vi burde få vite? Det meste er jo, du har sett den Adam Curtis-dokumentaren, da har du fått den her. Men jeg er bare en person, jeg snakker om de der ute. Men du har allerede oppfordret folk til å... Ja, ikke sant? Gå og sjekk ut den. Så det, du anbefaler ikke folk å dra til Libya, liksom, for å se den med egne øyne? Se dokumentaren der. Dra til Libya for å se den. Dra til Syria og så den med egne øyne. Du, jeg sitter på flyet til Egypt med Kari Akkesson. Slå den, du. Nei, jeg greier ikke sånn. Hun skulle sikkert smugle seg selv over grensen. Det er... Generelt vil jeg anbefale å se ting med egne øyne, men samtidig er ikke det nok heller, ikke sant? Du kan fortsatt... Burde folk lese mer aviser? Se, ja. Mer aviser? Ja. Klassekampene i hvert fall. Ja. Man kan si, vi kan snakke dritt om aviser, men aviser er fortsatt litt sånn saktegående og... rolig tenkende ja, okay. medium sammenlignet med det neste annet så hvis alternativet men folk burde ikke lese mer på Twitter liksom altså, det er mulig at de burde, men jeg blir veldig gæren av det selv om jeg gjør det hele tiden ja, for du var jo aldri nesten på Twitter før ja, uansett, vi får runde av der tusen takk for at du kom god tur til Fjernøsten, så ses vi når du kommer tilbake fra du har sikkert Taiwan. Myanmar neste nei, jeg tror ikke det det er ikke mitt det er ikke ditt område blir det krig om Taiwan? Han er ikke en orakel, han er Bolle Øyvind. Nei, som sagt, jeg tør ikke... Lytterne har skrudd for lenge siden. Det er en litt sånn fluffy garantien Taiwan har fra USA. Hvordan kommer den til å holde seg de neste 10 årene? Lytterne har skrudd for lenge siden, Anders. Vi må runde. Det er kaldt, og det banker på. Folk får google. Takk for at du kom, Ole Øyvind. Som vet det bedre enn meg. Does Taiwan still exist? Takk for at dere hørte på oss, hele veien.